Folk vil komme tilbake til Overwatch MN med mot kulene i place, Daniel. Og det her er siste runde, den mest episke siste runden av siste runde av sitt univers. What? Kjør episk musikk. I vann første runde. Så vant Daniel andre runde, fordi at han hadde flaks. Og nå er den episke siste runden, der det er med mot Daniel igjen, og den som vinner nå, vinner hele tiden. Det andre er oppvarming. Vi var ganske hardt med McCree's da. Nei, det var ikke veldig. Vi var... Jeg tok en fight, holdt på å si oppe den fighten, men du vant. Du vant jo for så vidt. Så, ja. Oi, forrige runde så de så jævlig nice snipe på det med en sånn. Fikk sånn snipe gassen av å snipe det sånn. Jeg er ikke så rask på triggeren som deg, for å si det sånn, men... Du har bedre aim. Jeg er veldig flink til å finne deg. Å, du så med du også. Ja. Nei. Oh, ja! Nei! Dumme stolpe! Nei, å helvete. Jeg var dumt til å trene her, fordi du trodde å si jævlig. Jeg troffet deg i ballene. Å nei. Vet du hva, det her er noe bullshit, fordi vi har spilt sombra alle de tre games her. Og jeg vil liksom vise folk at jeg har den ikoniske oransje sombra skinnet mitt. Men nei da, for dette er jeg glemt å ta på, men jeg har oransje sombra skin til vanlig folkens, men ja. Jeg vil ikke tape igjen. Jeg har ikke lyst. Det var gøy forrige når du kastet liksom teleporten din rett foran meg. Å, hei du. Ditto. Nico! In place, yeah. Pita. Du så meg helt klart nå, ikke du ikke? Ja, sure. Translocating. Hva er det? Beacon in place. Å, helvete. He vuelto. We're almost out of time. See you later. Oh, hello. Er du kjøl? Yes! Der var du med. Den var litt episk denne runden her, vet du. Ja, det var faktisk ganske episk. Nei! Nei! Vår store svakhet. Det er jo blå fister, det var litt tøft. Men jeg burde hatt oransje, men jeg... Jeg tror jeg er blå, jeg også. Nei, jeg er svart og gul. Nei, helvete. Jeg suger! Hva gjør vi? Nei, det er hun. Nei, jeg trodde... I know how to doom first! Det er jo dritig. Jeg trodde ikke man måtte stemme med han at han skyter seg selv. Jeg vet ikke, jeg bare trykker på random ting egentlig, men jeg bare rører til yes, thank god. Ja, men det er min tur til å vinne, Nico. Nei, fordi jeg takket å vinne alle dritten. Nei, men sånn, jeg vant et kill, du vant et, jeg vant, nå vant du et, ja, så skal jeg vinne et, ikke sant? Det er jo sånn verden funker. Det er sånn, Trump vant ikke første gang han ble president, han vant andre gangen. Vent, har han prøvd før? Ja, han har prøvd før. Ja, det var ikke. Geronimo! Hvit sova! Nei, ikke stemme på den måten! Ok, jeg tar på tingene! Kom forbi da, mann! Jeg tar! Ha, det er noob! Jeg trodde det var fellene! Ja! Åh, de der pranket jeg, det var han gikk sånn rett i rundt. Nei, men det var ikke det, men jeg sprang jo fellene de i sted. Nei, du gjorde ikke det, skjønner du. Men det var en felle av min historie der, og det var en felle som sprang, så måtte det jo vært din. Du vet at Overwatch har ting imot meg. Ikke den. Ok, det er det. Å, helvete, begge to treffer alt i sånn tidlig. Jeg trodde du hoppet ned. Tatt deg? Nei. Ah, det blir noe. Så blir det spike.
Nei. Det er sant å være for alltid, da. Vi kommer til å hile deg. Men for svarte, da! I svarte svinger det. Svarte banan, eller kaklen sier. Nico? Nico? Pitta. Hvor er aimen min? Hvor er aimen min? Hvor er superdrakten min? Nei, Daniel, nå må du ta skjerp på det her, altså. Jeg tror jeg har lyst til å vinne hele greia. Skjeje, hvor er aimen min? Jeg gleder meg til å skjule 2, altså. Sikkert alle som ser på videoen her husker ikke det, vet du. Den er filmen. Ja, fordi de er små babyer, jeg vet, dere er 12 år eller gjengen, jeg vet det, altså. Altså, jeg skal ta det veldig chill nå, fordi at jeg leder så jævlig, så... Det trenger meg til. Hei, du. Gjør det så enkelt for meg nå, jeg. Nei, helvete, jeg har ikke sålde, nei. Jeg bare sa, nå, helvete. Just you wait. Lot meg vinne, eller? Kanskje det? I have the high ground. I love two horizons. Nei, altså, nå lar jeg ikke vinne, fordi hvis, det, hvis du vinner nå, så er det en viss sjanse for at du tar med han, og det kan ikke bli Lars Eide, det er ikke greit. Han? Og det ville jo vært det greiste. Hoppet du i døden? Nei! Nico! Kom an, du, hvis du vinner på grunn av å ta bullshit på deg nå. Holy shit, nå skal jeg være jævlig sneaky beat. Du hoppet i døden. Du hadde en sjans, Nico. Hva var det med? Førte deg. Hvor er aimen min? Nei, kom an. Nei. Å, helvete! Å, du, jeg har ikke lyst til å tape mot det. Siste er sikkert Hanzo. Nei, så snu. Å nei. Begge to bare sånn, å nei. De bare ser på meg, jeg bare sånn, oh no, og de bare sånn, oh no, og Dag bare sånn, oh yes! Nå er det basically randomly. Å, det er så ille, mann, her, det er jo en sneaky beak, som du sier. Å, hei, Nico! Hvor er du, da, Mathur? Jeg suger. Nei. Ja, faen! Det er bare sånn randomly gjør at du mister alle livene mine på en gang. Hva er opp med det? Nei, jeg skal se når du gjør det med det. Sånn, ja. Hva i helvete? Nei, hvordan er det? Hvordan er det prøvste game? Jeg tok selvmord! Hva lagt til Return for Kikker? Det her var det eneste game du ikke skadet meg på. Ah, wonderful. I am shame. Det der føltes godt. Hadde ikke vært for Reaper, hadde du faen ikke bombe. Jo, jeg tror jeg hadde gjort det, for jeg hadde drept deg. Nei. I guess I'll die. Ok, det er noe bullshit, men kulene i playstation, så han tok med å vinne og alt hele dritten. Nå ble jeg første sette med 1v1s i 3 episoder, det var på Kaisen Yoga sin kanal. Litt kanalen hans i beskrivelsen, dere finner sikkert den videoen når dere klarer litt ned. Kanskje linka av meg for så. Det andre sette med 1v1s, 3 videoer her også, var med mot kulene i playstation, og han vann på et eller annet merkelig vis. Skills. Og så skal sikkert Daniel spørre om han skal ta en 1v1 på samme måte i 3 videoer og sånn på Daniel sin kanal. Linken til Daniel sin kanal er også i beskrivelsen, så abonner på han, trykk på den lille bjellen for å få notification, og så finn dere ut når det blir. Ha det bra. Jeg går og draper så, ta abonner for mye sånn. Tonight.
It's not me, it's not you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.